Vilka förväntningar har du till kvällen, Frank? Så här, ja. Förväntningarna till kväll är att jag får kört färdig intervalldragen mina. Som är? Kör en pyramid, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och så ska jag 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, ja, jag väntade något annat, tänkte jag. Men... Med maten, ja. Ja. Det är ju pri nummer 2. Ja. Först är det fullföra träningen. Så är det maten. Ja. Här är Løke herregård. Nej men, hejsan. Här är hålen min. Jag är väldigt stolt av hålen min. Ja, jättefin. Men vem är dessa människorna här? Här har vi hålmästaren min och stuvpikarna. Mhm. Skicklig herregård alltså. Vilken gutt i klassen är du på köket? Jag är väldigt god på köket. Ja, jag tänkte på det. Egentligen allt jag tar i, det blir till guld. Vad är ditt mentala bild av hemmet till Frank Amalie? Det första jag liksom tänker på är att allt ser ut som ett träningsstudio. Jag vet inte varför jag tänker det, men jag känner liksom att i stua kan det stå en sån 3D-mølle och här är det the master bedroom. Här som ni ser, det är inte det du får egentligen förväntar att finna på ett master bedroom. Nej, var är sängen då? Det var egentligen en säng här, men den stack kona av meg, så her har du walk-in-closeten. Ja. Det er bare et helvetes rot. Ja, men det var fint i hvert fall. Brettekantene, ja. De uteblir. Ja. Det er blitt det, så det blir en hev. Ja, forstår. Ja, en hev. Hovedretten heter proteiner til Action Frank. Nei! Jo! Nei! Jo. Nei. Jo. Til dessert, skrotum à la chocolate. Skrotum? Skrotum, ja. Sjokolade er en deilig måte å avslutte et hvert måltid på, men... Skrotum. Det var de to tingene sammen hører ikke deg. Det gir så feil assosiasjoner, så jeg gruer meg litt nå, kjenner jeg. Nei, men... Jeg trenger litt hjelp. Gjør du? Men jeg får egentlig hjelp, men... Frank, vi har bra hjelp her, Frank. Sorry, Mac, altså. Jeg dritt har den. Jeg får hjelp her. Så, du ser den, eller? Ja, jeg ser den. Potetbåter i ovnen. Var det veldig til service da? Er det alltid sånn når du handler? Vet du hva? Jeg får alltid så god hjelp. Det er helt... Du ser det er blitzregn nå. Det er alltid blitzregn. Og får alltid så på meny, så får jeg alltid kongebra hjelp. Ja. Jeg må ha noe entrekå da. Jeg har jo entrekå med ben her. Jeg tenker at de gjestene mine må ha noen sånne. Mens jeg må ha det største du har. Det er det største jeg har. Jeg må ha sånn. Skal vi sånn? Ja. Ja. Hvor mange gram er den der, Patrik? Den veier nok 600 gram. 600 gram, ja. Tipper. Nei, 1,1 kilo. 1,1 kilo, det er helt innenfor, faktisk. Ja, vi får se da. Jeg skal ha mer enn alle gjester til sammen. Det tror jeg faktisk. Da får de halvparten det du får. Du får halvparten av det jeg får, det er helt perfekt. Sånn blir det. Mm. Bra. Tusen takk. Lykke til. Ha det. Ja, takk for det. Ha det bra. Ha det. Det var vel det, eller? Det var det, tror jeg. Skal vi gå i kassa, eller? Ja. Hjelp meg hele veien. Og fra sjekking kamuflert som handlerudd setter vi over til matlaging, forhåpentligvis. Men der tok jeg feil. Skal du trene? Ja, jeg skal bare sitte her, da. Aha. Så regner jeg egentlig med at resten gjør seg selv. Nettopp. Her er dine ord. Da tar vi en fjerde av den her. Da skal vi smelte det. Ja, og dette skal bli knekk, altså. Ja, så er det egentlig bare å vente. Lager seg selv. Så er det greia her, da. Det går ikke. Jeg hadde lyst til å prøve. Ja, tyder ikke. Oi, sånn! Sykling med knekk. Det er ikke riktig farge igjen nå. Den skal bli mye brunnere. Det kommer med nå. Ja, tror jeg. Nå er knekken ferdig. Se den fine, gyllene brunfargen. Den skal være sånn, ja. Den skal være sånn. Vanlig så pleier jeg egentlig ikke å bruke våt. Jeg tar den direkte, men... Ja, får se da. Hæ? Får se om du klarer det. Jeg tuller. Jeg tuller, Frank. Jeg tuller. Stopp. Du, ikke... Dette er dumt. Tror du jeg klarer det? Det eneste du klarer er å brenne deg. Ja, det går ikke. Det er bare. Sånn jeg sa. Ja, greit. Hvor du følger med, Frank? Oi. Hvordan gikk det? Ah. Det lukter svidd, ja. Faen. Ja. Fredrik? Det er du. Skjønner jeg sånn. Hva er det du egentlig gjør for noe? Hva er det du skal lage for noe? Du har surret deg om de greiene der, så... Hva er det du skal lage? Nei, jeg må lage en ny på nytt. Har du kontrollen, eller? Ja. Ja, det ser ikke... Har du ordentlig kontroll? Ja, Action Frank. Det er bra. Oi, wow, her får jeg... Det er veldig svært, da. Å, ja. Frank Løke trenger ikke be om svar. Frank Løke er fasit. Frank Løke leser ikke bøker. Han
Ja, hva var din første tanke da du så Frank, Ronny? For en idiot. Ja. Hvordan smaker skampen, tror du? Faen. Mm? Det beste jeg har smakt. Noensinne? Ja. Det er ikke verst. Det gikk jo ikke toast, eller? Ja. Var det noe galt på den? Nei, helt perfekt. Så kommer selveste resten går til løken. Og hele den skal du dytte i deg. Jeg skal spise alt uten den fettkarmen. Mm-hmm. Den nedpekker. Nei vel. Men hvordan får du den til å stå sånn? Det er eget triks, det, for å si det sånn. Det er et triks, ja. Ja. Ditt inntrykk av hovedretten, Amalie? Maten min så veldig god ut, men så plutselig kom han med en svær steik til seg selv. Ja. Og da masse fett og sånn på. Da kjente jeg at jeg ble litt sånn, mistet litt matlysten. Ja. Det er tid for dessert, men jeg ser at du ikke klarte biffen, Frank. Ja, det... Jeg tar og spiser den etterpå. Ja. Jeg følte at vi måtte ha dessert nå, fordi alle andre var ferdige. Og nå er det kakas tur. Kaka, den skal serveres nå. Gleder meg faktisk. Ja. Den ser jo helt fantastisk ut. Ja. Pung à la chocolat, det er faktisk en helt ekte avstøpning av min pung. Der har vi det. Der har vi det. Som er forstørret opp. Fem ganger. Og det, nei, det ikke, nei. Jeg synes du sa det var helt ekte avstøpning, ja. Ja, jeg laget den i alginat, og den er forstørret opp helt korrekt. Noen sier faktisk at du spiser med øynene, men jeg mener skal motbevise det i dag. Har du virkelig laget den? Ja. Jeg er imponert. Jeg har en veldig stor familie som er kreative, så jeg har fått hjelp til selve skulpturen, da. Det var vel regnspikket løgn, Frank? Ja. Ja, med 30 poeng totalt. Du jobber fortsatt med hovedretten, Frank. Hvordan smaker den? Nå, fortsatt en sekser. Jeg tror ikke noen klarer å overgå det her, altså. Sa han skråsikkert. Det er jeg spent på. Ah, mikrofon på brystvorta, den var ny. Ja. Blir ytrefilet av rådyr med timian og honningglaserte rotfrukter og potetmos. Fornøyd, Frank? Jeg er litt skuffet. Det er ikke som... Er det noe sprøtt, for eksempel? Er det noe sprøtt her? Jo, det vil jeg si. Hun får jo deg på besøk. Ja, det gjør hun. Og utenom det, så er det ikke så mye sprøtt, da. Nei, du sier noe. Fortell ordrett hva du tenkte der og da, Frank. Jeg tror faktisk ikke jeg kommer til å tape. Så ser jeg de jeg konkurrerer mot, da. Eli. Sminkedokke. Og en som bare sitter på radio og spiser kebab og hamburger. Tror du jeg kommer til å tape? Skjer ikke helt. Nei, jeg skjønner. Alle klarer? Klar? Ferdig. Drrra! Hiv! Ja, se der, ja. Der kommer seier. Å, oh, nei. Han... Oh, ja. Du, Frank. Du drar på deg. Han er ganske sterk, altså. Men vi ja, han er sterk. Han er jævlig sterk. Ja. Overrasket? Jeg lukter at jeg rigget. Okay. Amalie ville at jeg skulle tape. Tre mot en, liksom. I tautrekking. Det går jo ikke. Nei. Jeg er jævla sterk, liksom. Ja, jeg vet det. Jeg er den sterkeste i Norge. Ja. En av de sterkeste, i hvert fall. Jeg er så imponert. Jente er 22 år. Ja? Ja. Du har ikke hatt noe hjelp. Nei. Så flink til å lage mat. Du har ikke hjulpet meg, der. Ikke noe hjelp, i hvert fall. Hvor er tante Siv? Se på meg. Se på meg. Nå, hvordan smakte hovedretten, Frank? Hovedretten var veldig bra. Så bra. Smakte veldig bra. Lite. Lite? Hva skjer med lite, liksom? Jeg meldte ut i går. Okay. Dobbel porsjon. Du skal ha dobbel porsjon? Skal ha dobbel porsjon. Det er viktig. Ja. Så får jeg det samme som de andre her ute, liksom. Hva skjer? Det holder ikke. Nei. Du, Frank har spist opp. Han var sulten. Har du spist opp? Hva er det da, Røve? Fordi jeg fikk Elis
Nesten hele hovedretten det, eller? Ja, det så jeg. Må du ikke spise på resten, eller, Manne? Jeg er egentlig mett. Ja, jeg tar det, jeg. Vil du ha det? Ja, gjerne. Ja. Så fikk jeg halve til Amalie. Det er bra å ha kjøttet mitt òg. Ja, nei, men du tar... Nå har du masse her og masse potiner, vet du. Det ble litt mat, det der. Men hadde jeg ikke fått det, så hadde det vært veldig lite, da. Hva skjer, Amalie? Hei. Skulle du hjelpe meg, du? Jeg kan ikke hjelpe deg, fordi... Nå er vi tomme for vin. Er vi tomme for vin? Vi er veldig sultne. Ja, sultne. Men du, kan ikke du gjøre meg en tjeneste? Ja. Kan ikke du ta med den dessertvinen her og dele ut til de andre? Det kan vi gjøre. Kan ikke du være litt sånn, hjelpe meg med det? Det kan vi gjøre. Nå vil jeg gjerne ha med dobbel. Du vil ha dobbel, greit? Den er grei, Frankie. Yes. Det er så bra at det lukter litt sånn, litt juks. Nei. Kan du gjør ikke på det. Hun smiler så lurt. Han tror at jeg... Ja, se, da begynner du å tvile. Nei, jeg tviler ikke i det hele tatt. Jeg smiler til Amalie. Du tror ikke hun har laget det selv, Frank? Pisspreik. Men han på noen måte har ikke laget selv. Jo. For det første så skjønner jeg ikke. Hvordan kan du bruke for meg 45 min på å presentere og levere en panacotta? Panacottaen har jo stått i kjøleskapet fra i går. Ja. Ikke sant? Den er noe andre laget. Så kommer du til denne sausen, rabarbrasausen. Hva er det for noe? Kunne også ha brukt en halvtime på å... eller en dag på å forberede. Stått kjølt. Jeg brukte tid på, egentlig. Det var dreig å være inne på der. Og så ville jeg ikke at du skulle vinne, da. Nei, jeg skjønte det. For jeg kastet masse bøtte med vann der du skulle stå. Så da var det helt vått. Det jeg så i begynnelsen var at du sklei om en gang. Og det var jo min skyld, så da kjente jeg at jeg fikk litt dårlig samvittighet. Du er så jævla ufer og helt vant på hele tiden. Hva gjør man ikke for å vinne? Ja. Vet du hva? Jeg blir alltid sjarmert av en søt jente. Så det er ikke noen tvil. Det blir terning av sex. Du lander på den til slutt, ja. Er du glad i opera, Frank? Jeg er veldig glad i opera, faktisk. Jeg har faktisk vært og sett litt opera. Så, men jeg er ikke så flink til å synge selv, men at jeg skulle være bedre enn Eli og Amalie, det var jeg ganske trygg på. Akkurat. Legolante, tramontate stelle, tramontate stelle, alabantro, vincero. Frank? Er du ferdig? Ja, ja. Er... Jeg er også ferdig, så si for om du er ferdig. Skal du få resten av min nå? Var bolognesen god, Frank? Ja, den er laget på en halvtime, denne sausen her, altså. Og så har den dunket stavmikseren opp etterpå. Du er litt kritisk? Ja, jeg er det. Jeg har tatt Amalie i bløffing. Hun lagde alt i går. Hun bløffet jo ikke. Men han har vært ærlig, da. Han har sagt at han har laget det han har laget selv. Mm-hmm. Og det er jo da egentlig ikke så mye. Skal du ha hennes mat også, eller? Få den der, da. Vi, se nå, vi. Ta den sånn. Sånn er det med sånne som trener masse. Ja, vet du hva? Den tynne kroppen, hvor blir det av? Når jeg går på dass, så kommer det noen skikkelig murstein her. Det behøver du ikke fortelle om, da. Det synes jeg ikke. Nå skal vi flytte oss over i sofaen. Ja. Frank spiser opp han. Ok, ha det da, Frank. Ha det, Frank. Bare gi meg en sekund, da. Sånn, da må dere bare sette dere her. Ja. Det er minus å gå fra noen som fortsatt spiser. Altså. Det er veldig uhøflig, men vet du hva? Når man spiser fire retter fire ganger, Frank. Ja, men jeg er ferdig nå. Mat er godt, Frank. Så nå skal jeg få innrømme at jeg sliter litt. Nå er jeg mett, ass. På første gang. Jeg tar den grønne her, jeg. Ja, gjør det. Og så vanske. Den straffa tok du på strak arm, Frank. Fikk straff, da måtte jeg drekke noe oljeskit. Tran, faktisk. Tran, ja. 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 Det er ikke noe straff, det er jo næringsstoffer som kroppen trenger. For så vidt. Er det straff, liksom? Du følte deg heldig? Ja, heldig, ja. Jeg var sammen med en dame en gang på butikken. Jeg var også sammen med svigermor. Hun hadde akkurat klept seg, så hun så ut som dama mi på den tiden. Hun sto lent over frysedisken. Jeg gikk bak henne. Jeg gikk under blusa, tok tak i pattene, ordentlig tak, og røsket til. Og så kysset jeg jo hardt på kinnet. Jeg håper så inderlig det her er sant. Og please, men hva tror Amalie? Du har ikke gjort det? Jeg har gjort det. Nei! Herregud! Herregud!
Hvordan reagerte hun? Hvordan reagerte hun? Jeg fikk sjokk. Ja, det gjorde du også, tenkte jeg. Nei, Gud! Det er helt lik størrelse, helt lik hårsveis. Og Frank får konflikten. Vær så god. Gjøye meg, altså. Nå vinner ikke jeg, altså. Action Frank. Det gjør du ikke.